Vi byrja med linjen tja H1 og fjers. Nummer 1, Paule Jakobsen. Nummer 2, Termeur Djurus. Nummer 3, Daniel Sørensen. Nummer 4, Håkon Vestel Tøyo. Nummer 6, Leifur Morsensen. Nummer 6, Sagaris Sagarisson. Nummer 8, Olavur Djurus Hansen. Nummer 20, Hans-Peter Amoyrene. Nummer 20, Paule Mikkel. Nummer 11, Baldur Gittlason. Nummer 13, Tino Alaberg. Nummer 14, Elias Ashivagoto. Nummer 16, Wilhelm Poulsen. Og nummer 18, Sveinur Olavsson. Og så fru Norsdal, nummer 8, Reutjum Mars Hensen. Nummer 2, Daniel Ragnarsson. Nummer 3, Johannes Bjørnkveit. Nummer 4, Werner Lester Olsen. Nummer 6, Julian Jansson Krakestin. Nummer 6, Karl Marsten Olsen. Nummer 8, Jonas Rasmussen. Nummer 20, Jakob Nofse Olsen. Nummer 20, Paul Niklasen. Nummer 11, Ragnar Samuelsen. Nummer 16, Bjartur Hansen. Og nummer 14, Tauci Arekve Johansen. Og av hans noen til å være siden av Mark Lauser Marsher, Jørn Antor Jotne Siversen og Peter Thomsen. Og av hans noen til å være siden av Rasmus Søby og Terje Mørsk. Gjør han neste trommel. Målskorer er nummer 16, Wilhelm Poulsen!
Rosenborg 2-0 fra Høyrefjers. Målskårer var nummer 14, Elias Skibagøto. Elias Skibagøto. Thank you.
Han slår i verden nummer 14, det var han som var tredje mann, Elias Shimagoto. Malskur av verden av Fjørstam, det var han som var fjordamal, Elias Shimagoto. Malskur av verden nummer 16, det var hans fra andre mal, Wilhelm Poulsen. Malskur av verden nummer 2, Daniel Ragnarsson. Thank you.
fått 600. Han skårer verden med 2. Her er Hansen Adamar. Daniel Ragnarsson. I sånne stod han Sjefurna, malskorer verdenummer 14, det var hans fra Fintamal, Elias Ashimagutu. Malskvar nærmere 16, og det er en tiamal, Wilhelm Poulsen. Yeah.
Sosdovan Tutjefim, Malskrøver Vær nummer 4, Hakon Vest El Tayo. Malskorer verden var fyra, det var hans annamal, Hakon Vest El Tayo. Thank you.
avsløreren fra Fyrsten, det var en sånn kjent av mann, Elias Ashimagozo.
Sjåstova Tsetanlutsjø, Malskor Rannar 2, Karasra Fjøramal, Daniel Ragnarsson. Maskorverdnummer 14, her hanser han Nuntjendamal, Elias Schiebergötu. Thank you.
15 tutsjer. Mannskåre verden nummer 2 tutsjer. Talle Mikkel. Målskårer nummer 16, her ansvar av fjerde mål, Wilhelm Poulsen. Målskårer nummer 6, Leivor Morstensen. Daniel Ragnarsson. Målskårer nummer 13, Bjørskur Hansen. Målskårer nummer 16, der ansvarer 15 mål, Wilhelm Poulsen.
gjestene Aitsamsetta, Malsfjord Vernoman, Lutje, Karasjø Tiamal, Jakob Lotse Olsen. Thank you.
Bostovan 24. Malskurver nummer 11, Ragnar Samuelsen. Malskurver nummer 6, Julian Jønsson Kragesten. Malskurver nummer 16, det var altså Satamar, Wilhelm Poulsen. Malskurver nummer 6, der har sitt andre mal, Julian Jønsson Kragesten.
skorver nummer 20. Det var hans fra Tiamal, Paule Mikko. Stofan 2016, malskorver nummer 14, der han ser at tøtjende mal, Elias Ashimagotu. Thank you.
Petru Steinkjær, målskårer nummer 18, han skårer 3 mål, Sveinur Olafsson.
Settra Seijan, Malsforven nummer 11. Det var hans andre mål, Valdur Gittlason.
Ja, Joe er nesten en hånd. Og vi hadde en vei Robba Eisen, jeg tror på at det er rart for deg må. Her er det livet! Bra! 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 Ja, kommer så på Heila Fyrs av Skamle. Så det steipet. Det tre fyr har jeg, at Heina Fjers vinner Trondheim Raja, så det tilbåde til åpner. Så svar for dere.